så vidt nå. Åh, takk mitt barn. Takk mitt barn. Jeg hører lovsangen til meg. Jeg hører lovsangen til meg. Jeg ser hjertene deres. Jeg ser tilbedelsen deres. Jeg ser og jeg hører. Jeg holder dere nær til mitt hjerte. Og jeg fryder meg. Jeg fryder meg over lovsangen fra deres hjerte til meg. Jeg fryder meg fordi jeg har skapt dere. Jeg er deres far, dere er mine barn. Fortsett å lovprise meg. Fortsett å lovsynge meg. Jeg vil ha æren. Jeg vil ha æren, for jeg er den evige Gud. Jeg elsker deg, den Gud som er mer enn nok. Fortsett å lovprise meg. Og jeg skal være i deres nærhet. Jeg skal gå rundt dere. Jeg skal være ved siden av dere. Jeg skal være der som dere er, så lenge dere lovpriser meg. Og gi meg æren i det som skjer i livet av dere. Jeg elsker dere med nedi kjærlighet. Jeg har dere kjær. Jeg har dere helt inntil mitt hjerte. Jeg har skapt dere for at dere skal være nær til mitt hjerte. For at jeg skal samfunne med dere. Jeg elsker dere med evig kjærlighet. Å, lovsyng meg. Lovsyng meg av hele deres hjerte. Og jeg skal være. Jeg skal høre på dere. Og jeg hører deres stemme. Og dere skal få svar for deres stemme. Bracciki, maracciantua, la brasantua na masciacquai, li brasantua na massicchi, chi si brasciacquai, lo ci brandua la massacquai, la brasciacchi di bissi, di massicchi, voi ciantua la lavandua, li bruciandua, lo bruscicchi, masciacchi, lo ci abbracciandua, lo ci abbracciua, abba mi Gesù. Mitt lys over dere. Dere bad i mitt lys. Jeg har lagt mitt lys over dere. Dere skal bad i det. Dere skal gå i det. Dere skal være til stede der i mitt lys. Jeg skal føre dere hver dag fremover i mitt lys. Vik ikke av fra venstre til høyre, men gå der, midt på veien, i mitt lys, og jeg skal være med dere. Fordi jeg elsker dere med en evig kjærlighet. Min hand er over dere. Jeg beskytter dere. Jeg er nær dere. Og jeg gikk den lange veien til Golgata for dere. Jeg har tatt slangens fot, hodet under min fot. Han har ingen makt over dere lenger. Dere er fri. Dere er fri. Jeg gikk den veien for dere. Jeg tok alle smertene for dere. Jeg bar korset helt opp til Golgata. Jeg har gjort det. Det er fullbrakt. Dere har ingenting å frykte. Dere skal leve i mitt nærvær, i mitt lys. Sier jeg. Halleluja. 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 La braccia qua e la massantua, la massantua, la massantua. Le braccia qua e la massicchi. Oh, braccia. Oh, la prashiki, la prashiki, yes, Jesus, for du taler til ditt folk. Jeg takker deg, Jesus, for den nåden det er at du virker i dag midt iblant oss, at det ikke bare er historie om den gang da, men du er i går og i dag den samme til evig tid. Takk her at vi kan forvente at du rører ved oss også i dette møtet. Ja, Jesus. At de møtene som har vært, vi kan jo få lov å fryde oss over, men vi kan ha forventning, Herre, til at også dette møtet vil du bevege deg midt iblant oss. Om vi ser det med hjertet, eller om vi ser det med øynene, det er ikke viktig, men du er her, Jesus. Og vi tror det, og vi gir deg ære. La ditt navn holdes hellig her, midt iblant oss. Jesu navn. Amen.
Takk, Jesus. Det er rart å stå her sånn etter en sånn helg. For vi kom jo hit på onsdag, Ib og jeg. Så vi har jo vært her i noen dager. Og vi har fått lov til å bare være sammen, rett og slett. Og det er så godt når brødre og søstre kommer sammen uten noe program. Det er ikke så ofte jeg har muligheten til å gjøre det, i og med at jeg kommer... Ja, jeg har jo familie, og jeg har jo fulgt opp i egen menighet på en måte, da. Så det høres ut som det er min menighet, men det er jo Jesu menighet. Men jeg er jo en del av en større menighet, hvor jeg har to unge jenter, døtre, som er aktive, og jeg har en mann min er aktiv, og jeg er en del av forkynnerteamet, og så videre, og så videre. Og vi har flere generasjonsmenighet. Vi er en av de som er heldige. Menighet som er ganske gammel, men som har bestått gjennom tidene. Og den har ikke bare vært rosenrød, men sånn er det med familie. I familie så er det gode dager og dårlige dager, men vi er i samme familie når vi tilhører Jesus. For det er hans blod som knytter oss sammen, uansett. Så med det å komme hit på onsdag og bare slappe av og lande og våkne på huset her sånn, og kjenne denne freden. Den her freden hvor du bare kjente at det er bare godt å kjenne at man er frelst. Og at en kan få lov til å bare nyte det å være et menneske, og ikke bare gjøre hele tiden, ikke bare yte. Og så kom jo torsdag, og så var det jo, vi hadde det jo fint hele torsdagen også selvfølgelig, og på torsdag kveld så fikk vi jo første innrykk, første pulje kom inn torsdag kveld. Og det var alldeles herlig, og når det kommer folk, jeg sitter på buss i timesvis for å komme hit. Det er en telefon som ringer. Vi har sittet på buss i timesvis med helseproblemer, så normalt sett så skulle ikke det være noe særlig fristende å sette seg på en buss. De fleste hadde sagt nei, jeg vil ikke. Men du skjønner, det går faktisk gode rykter om Ballangen. Det går veldig gode rykter om Ballangen. Helt ned til der vi er bor. Så det sprer seg over hele Norge at de snakker om dette stedet her, faktisk. Og de snakker positivt om dette stedet. De troende hører om dette stedet, og de får håp. Så det er liksom ikke bare noe som skjer her i Ballangen. Det er noe som skaper håp rundt omkring, og det synes jeg er så stort når de gjør det. Så det var første pulje. Og så kom det da fredag, og da begynte det å komme den ene etter den andre. Og så begynte møtene sånn ordentlig offisielt da, på fredag kveld. Og så har vi bare hatt en festreise som vanlig. Som vanlig, for vi kommer med forventning. Og vi hadde ikke noe annonsert møte før i dag, vi hadde ikke det, men vi bare samles. Fordi vi liker å fortelle hverandre hva vi har opplevd med Jesus, og dele det, og si takk. Så vi hadde en samling før her i dag, som vi snakket om, og da var det stort å se at mennesker fikk lov å oppleve en hellig Gud. Ikke sjov og hopp og sprett og tjo og hei og masse sånn som man gjerne har, som er mye på mange møter, er faktisk sånn. I hvert fall de jeg ser på TV og rundt forbi er veldig mye sjov. Men dette her med at stemningen var så hellig at folk nesten bare viska. Det var vakkert. Når folk viser ærefrykt for Gud. Det var nydelig. Og så var det ei, hun lo. Noen mener det ikke er åndelig da. Men hun lo den hjerteligste, reneste latteren. Det var ikke sånn høyt og skingrende, men det var bare så utrolig vakkert, for det var en latter av glede, som var fra hjertet, som var rein. Jeg synes det var fantastisk å bare få høre, for hun var ikke sånn da hun kom på fredag. Da var det ikke så mye latter å spore. Men så kom denne fridefulle latteren, etter at hun hadde fått møte med Jesus.
Så ja, vi skal skryte av det Jesus gjør. Amen. Vi må det. For folk tror at Gud ikke er på møtene. Folk tenker at ja, det er sikkert ikke noe som skjer nå heller. Men vi må fortelle om hans undergjerninger. Om hans fantastiske ting midt iblant oss. Det må vi sladre om. Du sladrer er jo ikke noe bra ting. Men når du sladrer om Jesus, så kan vi heller gjøre det til en god ting. Amen. Jeg må ta på meg brillene igjen da. Så, jeg bruker vanligvis linser, men fordi at jeg synes disse brillene er sånn i veien. Men denne gangen så har jeg ikke hatt muligheten til å ha det da, vet du. Så da må jeg få ta dem av og på. Og av og på. Jeg har lyst til å dele noe som jeg har tittet litt på en gang før, men ikke her. Vi skal først til Johannes evangelium. Første kapittel. Johannes evangelium. Men nå skal jeg gå inn fra en litt annen kant, så får vi se hvor vi havner. Det står fra vers 1. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Og så står det om Johannes. Og litt sånn, så går vi, hopper vi da til vers 14. Man skal jo egentlig ikke hoppe rundt, men det er mer sånn for tida sin skyld. Man må ikke glemme å lese det som står imellom. I vers 14 står det da, og ordet ble kjød, og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Amen. Så kan vi få lov å gå til første Mosebok. Og så ble det lys. I begynnelsen var
I åpenbaringsboken så står det i kapittel 19 at vi har en mann som heter Guds ord. Det er Jesus. Jesus var ifra begynnelsen av. Jesus er og var ordet. Og det ordet, det kalles for logos. Og når man da kan se på grunnteksten, på egentlig det som står i Johannes 1, så står det: i begynnelsen var logos. Og logos var hos Gud. Og logos var Gud. Og da kan du faktisk, hvis ordet er Jesus, så kan du lese det på denne måten. I begynnelsen var Jesus. Og Jesus var hos Gud. Og Jesus var Gud. Fader, Sønn, Hellig Ånd, én Herre, én Gud, én eneste. Jesus var der fra begynnelsen av. Kolosserbrevet. Kapittel 1. Ta fra vers 15. Kolosserbrevet 1 fra vers 15. Og overskriften hos meg står det: apostelen minner om hvem Kristus er. Og så står det: han er et bilde av den usynlige Gud, den førstefødte fremfor enhver skapning. For i ham er alt blitt skapt. I Kristus, altså. I himmelen og på jorden. Det synlige og det usynlige. Enten det er troner, eller herredømmer, eller makter, eller myndigheter. Alt er det skapt ved ham og til ham. Han er før alle ting, og alt består ved ham. Han er hodet for legemet, som er menigheten. Han er opphavet, den førstefødte av de døde, for at han i alt skal være den fremste. For det var Guds vilje å la hele sin fylde ta bolig i ham, og ved ham forlike alle ting med seg selv, da han gjorde fred ved blodet på hans kors. Ved ham, enten det er de som er på jorden, eller de som er i himmelen. Amen. Jesus var der fra begynnelsen av. Han er fra evighet av. Han er ikke bare noe som dukket opp i historien. Når engelen kommer til Maria og forteller at du skal føde en sønn, og du skal kalle ham Immanuel eller Jesus. Jesus eksisterte. Fra begynnelsen av. Jesus er ikke noe skapt vesen. Da jeg undersøkte disse tingene her, sånn, fordi at vi har noe så fantastisk som kalles for Google, for de som er internettkyndige. Og da jeg begynte å søke der, for å prøve å finne ut litt informasjon, da, det er jo som å søke i et bibliotek, det bare tar litt lengre tid å gå i et bibliotek, nå kan vi ta det på internett. Jeg begynte å lete opp disse tingene, om hvem Jesus var, før han kom til jorda. Og da plutselig så snublet jeg borti noe som så kristent ut. Og det skal man være litt forsiktig med. Jeg leste ikke de små linjene. Jeg tenkte bare, her stod det om Jesus, her stod det om Immanuel, her stod det om alt dette her. Og jeg tenkte, ja, dette her, dette må jeg lese på her. Her finner jeg sikkert litt skriftsteder og litt tanker.
Når jeg begynte å lese, så begynte jeg å tenke, ja, verdens navn, for dette hadde de altså tatt tak i disse versene her sånn. Og så hadde de dratt det til det at Jesus var skapt. Han var det første som Gud skapte. Whoops! At han var et skapt vesen. Og i tillegg så greide de å få det til at han var broren til Lucifer. Ja. Og i tillegg til det så påstod de at før han kom til jorda, for de tror at han ble født i en stall og alt det der, så bar han navnet Mikael. Jeg vet ikke om du kan gjette hvilken sider jeg kom på, hvem som tror på dette her. Jeg hørte viska, ja. Jehovas vitne. Dette forteller ikke de oss når vi står og banker på døra og sier, ja, vi tror på Jesus, vi at han er Guds sønn og alt det der. Dette forteller ikke, ja, vi er kristne, vi tror på Jesus, og ja. Men de tror ikke at han er Messias, den salvede. De tror ikke at han er fra evighet til evighet. De tror ikke at han er noe annet enn broren til Lucifer, som het Mikael. Dette forkynner de inn i hjemmet til de menneskene som slipper dem inn. Og nå skal ikke jeg rakke ned på Jehovas vitne, for det har vi ikke noe med å gjøre. Det er mennesker som Jesus har dødd for, som Jesus elsker og har gitt sitt liv for, på lik grunn. Det er ikke noe andre som er Jehovas vitne, eller om du kan tenke et eller annet menneske som ikke kjenner Jesus som den sanne og ekte frelser. Men det er det at vi må vokte oss for ikke å være informert om hvem vi tror på. For det handler om å kjenne han som vi tror på. For hvis vi ikke kjenner han, så sliter vi med å stole på at han er den han sier seg å være. Altså hvis jeg er litt usikker på opphavet til noen, så er jeg kanskje litt usikker på om jeg tør og våger å stole på dem helt. Skriften forkynner helt klart og tydelig at Jesus var fra begynnelsen av, og Johannes starter så klart og tydelig. I begynnelsen var ordet, og det er Jesus, Logos, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Vi må stå fast, fordi at det er så mye forvirring der ute om hvem han er. Og så er det til og med noen til muslimene, de sier, ja, men kjære vene, men kan du ikke ha flere guder enn én? Har dere liksom både Gud og Jesus og Helligånden da? De tror at vi tror på flere guder, men Herren er én. Ordet var Gud. Ordet er Gud. Og ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Jeg synes det er så fantastisk å vite at han har alltid vært der. Han kjenner vår fortid. Han kjenner vår fremtid. Han kjenner vårt nå. Han kaller seg for det fantastiske, utrolige, sterke navnet. Han kaller seg for «Jeg er». Ikke «Jeg var» en gang da det var sterke vekkelsesmøter eller et eller annet sånt på. Ikke noe sånn at «Jeg kommer til å bli», men «Jeg er den ene og sanne Gud». «Jeg er alfa og omega». «Jeg er begynnelsen og enden». Han har ikke forandret seg. Han er den samme, Fader, Sønn, Hellige Ånd, ordet manifestert. Og når ordet tales ut, så stadfester ånden, og så blir Jesus synlig midt i blant oss. Det er så utrolig fantastisk. Teologer påstår, jeg får jo tro på den da som kan dette her,
Veldig mange. Skriver jeg opp mange navn, jeg har ikke skrivet dem opp jeg, men de påstår at Jesus beskrives i ordspråksboken kapittel 8. Og da må jeg vel tro på disse teologene da, at de vet hva de snakker om. Og det skulle de ikke forundre meg om de har rett. Skal vi se. Ordspråkene 8. Der står det om visdommen. Og så står det da fra vers 22. Hos meg så står overskriften. Jeg bruker noe som heter Bibelen ressurs. Det er en studiebibel. Og så står det i overskriften hos meg, så står det visdommen har vært hos Gud fra evighet. Og så står det, Herren hadde meg i eie som begynnelsen av sin vei før sine gjerninger i gammel tid. Fra evighet er jeg blitt innsatt. Fra begynnelsen, før jorden var til. Da dypene enda ikke fantes ble jeg født. Og da det enda ikke var kilder fylt med vann. Før fjellene ble senket ned, ja, før haugene ble jeg født. Før han hadde skapt jord og mark og jorderikets første muldklump. Da han bygde himmelen, var jeg der. Da han tegnet inn en hvelving over dypet. Da han festet skyene der oppe. Og da han bandt avgrunnens kilder. Og da han satte grenser for havet så vannet ikke skulle gå lenger enn han død. Og da han la jordens grunnvoller. Da var jeg hos ham som kunstner. Jeg var hans glede, dag etter dag, og jeg frydet meg alltid for hans åsyn. Jeg frydet meg på hele hans vide jord, og min lyst hadde jeg i menneskenes barn. Og så kommer det, å nå, hør på meg barn, salig er de som følger mine veier. Hør på min formaning og bli vise. Forakt dem ikke. Salig er det menneske som hører på meg, som våker ved mine dører dag etter dag, og holder vakt ved mine dørstolper. For den som finner meg, altså visdommen, eller Jesus om du vil, finner livet og får nåde hos Herren. Nå stopper jeg deg redd. Takk. Jeg har lyst til å understreke, bare for å minne meg selv på, minne deg på, hvem det er vi har med å gjøre, fordi at det står at det fra før verdens grunnlov ble lagt, så hadde Gud sine planer for oss. Og for deg, før jeg dannet deg i mors liv, kjente jeg deg, står det. Salmen. Før. Det var deg han snakker om. Det er meg han snakker om. Han kjente oss før vi ble dannet i mors liv. Han hadde en plan, vi var utvalgt, vi var tenkt på, vi var i Guds hjerte fra begynnelsen av. Vi var i Jesu tanke, og frelsesplanen og frelsesverket var i hans hjerte hele tiden. Vi skal gå tilbake til 1. Mosebok. Han hadde formet. Gud
menneske. I sitt bilde står det et annet sted her. Han skapte mennesket av jord, av støv, av egentlig ingen verdens ting. Altså, jeg hadde aldri klart å lage noe annet enn en grå klump av et eller annet slag ut av jord eller søle, men Gud, han valgte akkurat det som utgangspunkt for å skape oss. Og så skapte han og dannet og formet et perfekt menneske. Men hvordan får du altså disse her partiklene til å henge sammen, da? Altså, Gud vet hva han holder på med. Det står et annet sted, han kommer i hu at vi er støv. Så han har ikke glemt hvordan han gjorde det heller, skjønner du? Han husker det. Han er designet. Jeg skal ikke preke lenge, så du skal bare slappe helt av. Jeg vil bare slå inn noen poenger her. Jeg vil bare ha inn noen sånne småting til dere. Eller til meg selv da, om ikke du har lyst til å høre på som jeg. For jeg synes dette er så bra. Jeg synes ordet taler så for seg selv. Helt alene. Ordet ble levende. Og det har blitt levende for meg, og jeg tror det er veldig levende for deg også. Du vet at kanskje du har hørt det før da, men for meg så ble det her helt fantastisk når jeg begynte å kikke på det her. Fordi at, du vet, jeg vet ikke på en måte, altså dere damer, dere har vel noen vesker eller ting å ta. Har du sett hvem som har laget det? Ikke sånn made in Hong Kong, går jeg utifra. Hvis du ser på mobilen din, hvem er designeren av den? Hvis du ser på laptopen din, hvis du ser på genseren din, hvis du ser på brillene dine, alle har et merke av hvem som har laget det, hvem som har designet det. Ikke sant? Ja. Og enhver dyktig designer setter alltid sin signatur på sitt verk. Og det sto her i ordspråksboken, så sto det at Jesus var kunstneren. Han var kunstneren som var med da du ble laget. Da jeg ble laget. Han var med og designet menneskekroppen på den måten at den var helt perfekt, at den skulle fungere helt perfekt, celle for celle. Og hvis du fulgte med i naturfagstimen på skolen, så vet du at det er ganske avansert. Dette her med hvordan cellene formes, nye celler og alle disse her tingene her, jeg trenger ikke å ta en naturfagstime med deg, men du vet at dette her det er altså noe som er helt spesielt. Altså det er en intelligens bak det her som er helt, helt unik. Og så som det står da i Kolosserbrevet 1,17, så står det faktisk det om Kristus, at han holder alt sammen ved seg selv, i ham. Så holder han alt sammen. Alt er satt sammen med ham. Han holder alle ting sammen. Uten Kristus er alt faller alt fra hverandre. Totalt. Men det som er det at jeg er sånn, jeg elsker å lese Bibelen. Jeg har studiebibel av en grunn. Fordi jeg elsker å studere Bibelen. Jeg elsker å studere og se hva har de kommet til av arkeologiske funn, av vitenskapelige funn, og sånne ting. Det er vitenskap, er jo farlig. Vi må passe oss for vitenskapen. Ja. Men du vet at hvis du ser på vitenskapen, og den som leter, han finner. Og når du ser noe, så er det flere og flere vitenskapsmenn som sier vi kan ikke benekte Guds eksistens. For det vi ser i mikroskopet, det vi ser når vi begynner å titte på hvordan ting er skapt og laget, så ser vi at det kan ikke være noe som har kommet ut av intet. Det går ikke. Så de begynner å klø seg i hodet og sier at det passer ikke med lærebøkene, for det jeg ser her er at dette er levende organismer. Og de ser at alt henger nøye sammen. Og vitenskapsmennene, de peker på at det finnes en designer, det finnes en skaper, det finnes en intelligens som er så høy at vi klarer ikke å fatte det. Og vi prøver jo å kalle det alt mulig rart da. Men de forstår
at her er det noe de ikke forstår. Ja. Og det er helt forferdelig for en vitenskapsmann. Å forstå og innse og erkjenne at dette er for høyt. Dette er for høyt til at jeg kan fatte det. Hvem kan vel fatte Guds hemmeligheter? Det er kun den hellige ånd som åpenbarer det. Og du må kjenne ordet. For det er ordet som åpenbarer, og ordet viser sannheten. Og det som er så fantastisk, det er som vi til nå... Tenk, jeg skal ikke preke en hel time. Halleluja, det er fantastisk. Jeg vet jo, de er et mirakel alene, det skjønner jeg, for jeg har så mye å fortelle. Det er mye mulig du kan dette her. Men om du ikke kan det, så har jeg lyst til å fortelle deg om noe alldeles fantastisk som vitenskapsmennene har funnet under mikroskop. Ja, vi skal ikke høre på vitenskapsmenn, Solfrid. Vi skal kun lese Bibelen. Ja! Jeg er enig, egentlig. Men når vitenskapsmennene har studert dette støvet, da, som er menneske, studert, så har de funnet noe helt spesielt som beviser for meg at Gud hadde full kontroll lenge før han plantet mennesker i hagen, lenge før de falt i synd, lenge før korset, lenge før du og jeg sitter her i dag, så hadde Gud full kontroll når han designet oss. Og han har satt sitt designermerke på oss. Du finner Guds egen signatur i din egen kropp. Det finnes da, som vi har funnet i under mikroskop, et stoff som kalles for laminin. Det var jeg også. Det var nesten vært et halleluja. Det heter laminin. Og det sier kanskje ikke deg noe som helst. Men hadde jeg hatt muligheten å ha liksom, på en måte litt sånn avanserte greier å styre med sånn som alle disse der proffe predikantene gjør, så hadde jeg hatt et bilde og lagt opp på veggen for deg. For dette laminin, det er et stoff som fungerer som et lim, det er et protein. For deg som har litt greier på litt, proteiner er sunt. Det er viktig å få seg proteiner. Men det er et protein som ligger i hver eneste menneskekropp. Det er dette laminin, det limer sammen og holder sammen alle cellene i kroppen din. Det er limet som holder cellene sammen. Uten det, så blir det til støv igjen. Vet du hvordan det ser ut? Jeg skulle ønske jeg kunne slått opp på veggen for deg. Det er virkelig. Det er Guds signatur. Limet som holder deg sammen, at ikke du går i oppløsning fullstendig. Limet og det som taler dypest og sterkest inn og kan skape, det skaper kroppsdeler, altså. Det kan gjøre undergjerninger i livet ditt. Det kan gjøre alt i livet ditt. Det er det eneste du trenger å tro på. Det er det eneste du trenger å sette din lit til. Det symbolet, den designen, og det merket og den autografen som han har satt på hvert eneste menneske. Laminin. Kommer aldri til å glemme det. Laminin ser ut som et kors. Ja. Altså, når du har muligheten, så at du der bare slå opp bilder som sånn alle har sånn mobil nå med sånn app. Du kommer til å bli veldig overrasket. Det er formet som et perfekt kors. Korset er tegnet i designet på hvert eneste menneske fra da Gud skapte Adam og Eva. I generasjonen.
generasjon etter generasjon etter generasjon, så har korset alltid vært der, fra evigheten. Det er derfor, når korset står der i sentrum, så kan Jesus utslette all synd bakover, og all synd fremover. Fordi korset er i vår kropp, i vår liv. Korset er alltid der og taler. Korset er alltid der og holder alle ting sammen. Korset er det som der hvor Jesus ga sitt liv. Korset er sentrum av alle ting, av hva Gud gjorde for å sette deg og meg fri. På korset så spikrer han opp hver eneste synd, hver eneste skam, hver eneste sykdom, hver eneste lidelse, alt. Og det er knustande. Og korset er tomt. Det er ikke en sykdom som henger der engang. Han utsletter skyldbrevet som er skrevet imot oss med bud, står det. Og vi må løfte opp korset som et seiersmerke, som en seierskraft i våre liv. Vi påkaller korsets kraft, Jesu kraft. Korset, det han gjorde når vi tar nadverd, når vi deler måltidet, og vi minnes hva han gjorde på Golgata kors, så skal du vite at i hver eneste fiber, hver eneste celle som roper, hver eneste lille kroppsdel, hver eneste del av dine roper utifra korset og bringer liv. Det skaper liv. Fordi Jesus er ordet om korset. Jesus er vår frelser. Han blir ikke og kommer ikke til å være. Han er. Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Gud har satt sitt merke på hver eneste sjel. Vi tilhører ham. Og vet du hva? Jeg beklager, men det kan hende jeg stryker ut en litt sånn teologisk greie, så du får arrestere meg om du vil. Det kan vi ta etterpå. Men det står faktisk, vi pleier å ta det her, vet du, at navnet ditt, i det du blir frelst, så blir det innskrevet i livets bok. Men hvis du studerer det nøye, så skal du vite at det står faktisk der. For før jeg dannet deg i mors liv, kjente jeg deg. Og i himmelen skrives det bøker om oss. Men du skal vokte deg, for hvis du ikke tar imot den dagen som du skal bli til støv, og du ikke har tatt imot Jesus, så viskes navnet ditt ut av livets bok. Studer det. Jesus, han vet navnet på hver eneste en. Og alle ditt livs dager er skrevet opp i hans bok fra evighet av. Han kjenner våre dager helt ifra begynnelsen. Han har bøker om deg, han. I alle de bøkene så har han skrevet opp alt som du har sagt, alt som du har gjort. Og de øyeblikket du kommer til Jesus, så strykes alle feilene bort. De bare, svors, så er de bort. Så står det bare alle de fantastiske. Åh, se her er, altså her er Kenneth. Vi må bruke Kenneth igjen, altså. Kanskje du er dumpa mi. Her er Kenneth. En mann uten svik. En helt perfekt skapning. Han har aldri gjort noe gærent. Han er helt uten synd. Han er helt rein. Ja, men han gjorde jo noe her i fjor. Det er kastet i glemsene, sa han. Står ikke i bok. Står ikke skrivet opp noen plass. Det er slettet ut. Han er utslettet skyldbrevet. I det øyeblikket du tok imot korsets kraft, så ble det visket ut. Og det står bare at, åh, Kenneth er helt perfekt, da. Alt han har sagt, alt han har gjort. Og det er bare så fantastisk. Det finnes ikke noe feil på han. Ingenting. Alt er utslettet ved korset. I det øyeblikket man tar imot disse sannhetene, så blir det utslettet alle disse her tingene. Det blir stryket ut. Og så skriver han en ny historie. Hver dag er ny nåde. Hver dag er ny kraft. Hver morgen når du våkner opp, så skal du vite at hans planer for deg er gode.
Du kan bare vandre inn i ferdiglagte gjerninger på grunn av at han har lagt det ferdig for deg. Og så står englene til vår disposisjon. De er tjenere for oss. Vi skal ikke tilbes, men de er utsendt ifra Gud for å hjelpe oss. Og så skriver de i boken, det er sikkert den vakreste skrift, at i dag var de på møte, og i dag fikk de høre om korset, og hvordan det er innstiftet, hvordan det er inni hver eneste fiber. I dag var han rene, og så kom han med en hilsen til folk, og i dag så var den på møte, og den på møte. Og i dag fikk de høre ordet igjen, og så priser de Herren, fordi at han har blitt løftet opp, for han er den eneste som er verdig til å løftes opp. Det skrives bøker om deg. Og hver gang du har gjort noe feil, så står det i boka. Og hver gang du kommer til Jesus, så omvender du deg og sier, far, tilgi meg, jeg har syndet. Så slettes det ut igjen. Jeg har kastet mine alle syndene bak min rygg, ikke sant? Jeg tar på det. Ja. Jeg glemmer som jeg sa. Jeg kommer med mitt liv. Det står ikke oppskrevet, det står ikke en dag at du skal stå til doms for noe av det. For hvis du har kommet til korset og lagt det ned der og sagt, vet du hva, tilgi meg. Da er han trofast, han er rettferdig. Han tilregner oss ikke noen ting. Ved korsets fot så er det kun et pluss, det er ikke noe minus. Ved korsets fot så har du alt. Og han lever i deg. Korset virker med kraft. Frelsens kraft, det er en kilde som du kan øse ut av hver eneste dag. Korsets kraft virker i deg hver eneste dag, så mye som du lar få lov. Vi har kun en Herre, og det er han som seirer for oss. Og seiersmerket bærer du ved at du bærer hans kors på din kropp. For en fantastisk skaper vi er. For en utrolig Jesus. For en frelse. Korsets kraft virker helt inn i evigheten. Og det er nok. For det er kun det Jesus har gjort som holder. Amen. Jeg blir litt glad, jeg synes det. Åh, hellige Jesus. Himmelske far, jeg bare takker deg for at du, dine tanker er så høye, de er så store, vi kan ikke fatte det. Men takk at du gir oss noen glimt noen ganger. Takk, Jesus. Om din uendelige visdom og din uendelige store plan. Takk her at du er ordet, og at når ordet opplyses for oss, så skaper det liv i oss. Det skaper tro i oss, det skaper det du har sendt det til. Takk Jesus at du har ikke forandret deg, du er fra evighet av den samme. Du er den du sier deg være. Du er vår frelse, du er den samme som gikk rundt og gjorde vel, du er den samme som berørte den lamme. Som satte kvinner og menn fri. Du er den samme som helbredet folk med som hospedalske. Du er den samme som reiste de døde oppifra grava. Herre, du er den samme her på Elim i kveld. Herre, jeg ber om at når ordet tales, at korsets kraft skal bare slå inn i kroppen på hver og en av oss her. Til hva enn vi trenger. Takk, Herre, at vi er bærere av frelsen og frelsens kraft. Takk, Herre, at vi kan få lov å gå og fortelle hverandre de gode nyhetene om at korset består, og korset vil bestå, og der seirer du, Jesus. Og la oss huske det hver gang vi kommer sammen. Hver gang vi deler nadværsmåltid, hver gang vi deler ordet, hver gang vi deler bønnen og lovprisning og sang. La oss huske det, Herre, at korset, det bærer vi med oss i vår kropp. Og at uten deg kan
kan vi ikke gjøre noen ting. Men med deg er alt.